Nå har vi parkert mellom Arnøyhavn og Singeltind. Nå skal vi gå opp til Elvedal, opp til Øvre Elvedalsvannet. Turen starter her, så følger vi dalen inn i en sykkel. Ikke sett så mye merke opp her. Vi følger stiene som går beint opp litt ved siden av elva. Nå er jeg litt usikker om jeg følger en sti eller en bekk. Den ble tørrere igjen. Vi har fått kjempefint terreng innover. Nå kom litt opp på skogen. Så det ser ut som en veldig grei tur å følge der. Ryggen her ser veldig fin ut som en egen tur. Den går mellom Grunnfjorden og Elvedalen. Når du sjekker litt nøye, så er jo stien som er tegnet på turbeskrivelsen på andre siden av elva. Skiltet og en sti som starter med er på denne siden av elva. Så ut i nordskiltet og beskrivelsen på ut den og bør bli enig. Men det er veldig greit å gå her opp. Men det betyr at vi må krysse elva etter at sted lenger opp. Ja, det begynte å regne litt her. Opp med nedre Elvedalsvann, så krysser vi elva, og så går vi opp på andre siden til øvre vannet derfor. Terrenget her oppe mellom vannene er veldig lett å gå. Ikke se noen stier sånt nå etter vannet. Men vi sikter oss opp mot utløpet til elva. Og ser om posten er der oppe. Nå ser vi vannet her. Oppe på kanten der er postkassa. Og der har vi posten ved Øvre Elvedalsvannet i Elvedalen. Og et flott turterreng ellers.